223 i kompendiet. Da skal vi se på et eksempel som dreier seg om produksjon av kjøleskapmotorer. Du er ansatt som økonomisjef i et selskap som produserer kjøleskapmotorer. For å ha kontroll på økonomien til selskapet, så må selskapet vite litt mer om levetiden til motorer. Det viser seg at levetiden til motorene i kjøleskapene er normalfordelt, og forventet levetid er 19,4 år. Standardavviket er 4,3 år. Og da er hva er sannsynligheten for at en motor fungerer 12 år eller mer? Og da vil jeg starte med å ikke reprodusere oppgaver, men akkurat det her synes jeg er fornuftig å si at X-en som er... Hva for noe da? Hva er X-en for noe her hvis vi skal definere vår egen stokastiske variabel? Hva skal vi definere X som? Det dreier seg om levetid på kjøleskapsmotorer, hvor lenge de lever før de blir kaputt og ikke vits å reparere lenger. Hva er X? Hva er dere foreslår at vi skal definere X som, der X er en stokastisk variabel? Vi foreslår levetid til en tilfeldig valgt, valgt kjøleskapmotor. Og det var oppgitt at den x-en der er normalfordelt med et tyngdepunkt best guess på 19,4 år, og den hadde et standardavvik, altså en halv bredde på 4,3 år. Og da er oppgave A, hva er sannsynligheten for at en tilfeldig valgt motor fungerer i 12 år eller mindre? Hva er det oppgaven spør etter da her? Hva er sannsynligheten for at en motor fungerer i 12 år eller mindre? Hvis vi skal oversette den setningen her til matematikk eller statistikk, hva er det oppgaven spør etter? Hva er det oppgaven spør etter? Du må som mindre eller like, ja, det er riktig, men da, det er altså en P, en sannsynlighet, så det er en P vi spør etter. Det er helt rett. En P, og så kommer det, hva skal stå inni her? Hva skal stå inni der? X er mindre eller lik 12, ja. Altså at levetida for X-ene levetida er mindre enn 12 år. Og det blir jo skikkelig kjipt da hvis du har et kjøleskap som du forventer skal leve i 19,4 år. Altså hvis det går klart at det er 12 år, så er det litt skuffet. Men det kan skje. Husk på at nå er det viktig å ikke se på mobiltelefonen, men heller se på tavla. Og da vet vi at det der er normalfordelt. Er det noen som er på mobilen? Da vet jeg at den er normalfordelt. Hvordan regner vi ut en sånn sannsynlighet? Hva gjør vi nå? Hvordan regner vi ut denne? Hva er prinsippet her? Hvor starter vi igjen? Hva gjør vi? Vi skal regne ut en sannsynlighet. Og vi vet at den x-en her er normalfordelt med en viss tyngdepunkt og et viss halvbredde. Hvordan regner vi ut dette her? Da skal vi få tall til slutt. Hva er neste steg nå i operasjonen? Hva gjør vi? Standardisering, ja. Det er altså, hva er det vi mener med det? Vi går fra x-verdenen og over til Z-verden. Fordi at hva er så bra med Z-verden? At vi har tabelloppslag. Så ok, da skriver vi fortsatt en P her nå, sånn som dette. Og så er det inni parentesene her at utregningen foregår. Der ser vi kjøleskap som er under produksjon, eller montasje. Og så ser vi nå, at vi har nå sett at, ok, nå står det her x er mindre eller lik 12 år. Og nå har jeg ikke gjort noe.
Men nå begynner jeg å gå fra X-verden og til Z-verden, og da tar jeg å trekke fra mye på venstre, bokstaven der, og da trekker jeg fra her nå, det samme også her, mye foreløpig, så setter jeg inn tallet her etterpå. Bare vente litt bra med tallet. Kan du for så vidt sette inn tallet med en gang, eller kan du kanskje bare gi der? Så vi slipper minst mulig. Og det var 19, hva var mye inn? Det var 19,4 år. Og da har vi gjort det der. Da har vi forflyttet kurva, og så skal vi skvise kurva. Hva gjør vi da? For å skvise kurva, for å komme til Z-verden, hva er neste steget? Først så flytter vi inn 19,4 år til venstre, og så gjør vi hva? Skvising, som geometrisk betyr, som matematisk betyr å dele på standardavviket. Så det å dele på standardavviket sigma, som er 4,3, du tar tallet der, og så har du bokstaven der. Da ser du at da har vi skvist den og fått den over. Fordi at den karen der, hva slags størrelse jeg tar? Ja. Ja, den er 4,3 da vi satt inn her, det er riktig at standardavviket, men hele den størrelsen som vi setter ring rundt, hva kaller vi den størrelsen der? En ny variabel som vi kaller Z, ja. Riktig, skal vi se om vi kanskje får spare litt plass og skrive det her. Så den karen her, han kaller vi da bare Z, så da blir det P av Z, som da blir mindre eller lik. Og så regner vi ut den karen her, og nå kan vi bruke kalkulator. Og når vi regner ut den karen her, så får vi da lik minus 1,72. Minus 1,72. Right? Ok, men hvordan regner vi ut den der da? Så gjør vi bare tabelloppslag da nå da, eller hva gjør vi nå? Hvordan regner vi ut når z-en er minus 1,72? Skal du da slå opp i tabellen da, og se hvordan vi gjør det. Så hvordan sidetall står tabellen på? Eller så har jeg et sidetall. Gi meg et sidetall. 208. Der står det, ja. Ok. Så her har vi kvartilfordelingen for normalfordeling. Og da har jeg spørsmålet til dere. Hvor er, og vi skal regne ut, P av Z er mindre eller lik minus 1,72. Hvor er minus 1,72 han? Hvor er det han? For her har vi Z-en vår. Der har vi Z. Og så går vi nedover her. Her har vi 1,7 der nå. Men hvor er minusen han da? 1 gang til. Finns ikke, nei. Det er helt riktig. Så negativ finnes ikke i tabell. Ikke i tabell. Så hvordan løser vi det der negativitetsproblemet da? Så hvordan får vi vekk den minusen der? For dette er jo bare positive sett da. 1 minus, ja. Riktig. Helt rette. Husker dere de to problemer vi kan støtte borti? To setninger som vi skrev opp sist gang. Det ene var setningen at hvis du har P-en, som er feil vei, for vi er nødde også, som dere ser her, vi er nødde å ha det denne veien. Ser du det? Det er den veien vi må ha det. Så hvis du har feil veiproblematikk, så har du at Z er større eller lik Z, så er det samme som 1 minus P av Z er mindre eller lik lille Z. Dette gjelder alltid. Dette gjelder alltid, og hva kan vi kalle den setningen her? Kom. En versjon, en eller annen versjon i forbindelse med stokastiske variabler av komplementsetning. Så det var den ene setningen vi bruker for å løse problemet når det er feil vei-problematikk. Så her er det feil vei-problematikk. Altså da er det ulikheten som er feil vei. Det er større enn, mens det oppgaven spør om er noe annet mindre enn. Så det å løse feil vei-problematikken løses sånn. Men her var ikke det problemet. Så her er denne grei med minus, den er rett vei. Men hva var det andre setningen vi lærte om da? At hvis du har at sannsynligheten for at Z er mindre eller lik minus lille Z, så er det lik. Så har vi sist gang av symmetrigrunner, så er det mindre eller lik minus Z, sånn som dette.
Og det her gjelder ved symmetrisk fordeling, dersom symmetrisk fordeling. Normalfordelingen er symmetrisk. Anfordeling er lik symmetrisk. Ok, så det der er en minus problematikken, den kan vi ordne. Så da gjør vi det her nå sånn som dette. Nemlig at det her er lik en minus sannsynligheten til sett er mindre lik også det positive tallet. Sånn som dette. 72. Sånn. Og da ser du at da vi har ordnet den minusen der, for løsningen på en minus, nei, løsningen på negativitet er en minus. Så det er en minus p av z er mindre eller lik 1,72. Sånn som dette. Og da kan vi ta ut tabelloppslag, for 1,72 kan vi finne. Skal vi se da om vi greier å blåse det her litt opp. Da ser vi at, jeg vet ikke om dere ser dette her i, la meg få prøve å blåse litt opp. Her ser du at det er 1,7, for her er setten ser du. Så går vi nedover her, så ser vi 1,7. Så 1,70, 1,71, 1,72. Så da ser du at det blir dette tallet der, som er 1,72 der nå, for her er det 1,7 her nå. Og så er det 0,02 der nå. 0,02 det er her. Enig i det? Og når vi gjør det, så ser vi at det er dette som er tallet, for da får vi 1,7 der, og får vi her nå 1,7 pluss 0,02, det er lik 1,72. For da har vi 1,7 der, og så er det 0,2 her, da får vi litt mer fin innstilling der nå, og da blir svaret dette. 0,9573, og dette er tabelloppslag. Det er tabell. Og når vi slår opp det, så blir 1 minus 0,95, 73, sånn som dette. Og da bare løser vi det her på denne måten, og da blir svaret 0,043 i svaret. To strek bak og to strek foran. Lat som ingenting. Ok, men da ser dere her at vi starter i x-verden. Her er det vi skal spørre etter. Levetiden er mindre enn 12 år. Ok, vi går fra x-verden til z-verden. Ja, men det gjør vi ved standardisering, og det gjøres på følgende måte. At vi trekker fra my og deler på sigma. Og når vi gjør det, så ser vi at på venstre siden så er det bokstaver, og på høyre siden tall. Og legg merke til en ting til. Det er inni parentesene til p. Vi gjør utregninger. Og så ser vi at ja, nå støter vi bort i det ene av de to problemene vi kan støte bort i. Det er negativitetsproblemet med minus. Ja, når vi har negativitetsproblem med minus, så løser vi det med en minus med positive del. Sånn. Da blir det en minus pluss 1,72. Og da vet vi at da er denne karen her i z-verden som har rett retning på ulikheten og som har positivt tall, da er det her tabelloppslag. Og da slipper vi å gjøre integraler, for da har integralen blitt regnet ut en gang for alle, og så har vi bare lagt en tabell, så slipper vi å holde på å integrere og styre. Sånn som vi gjorde på matteeksamen. Om vi integrerer en karen der, da får vi 0,9573. 1 minus den er 4,3%. Hva betyr dette? Hvor stor sannsynlighet er det at kjøleskapet motoren blir kaputt før 12 år? 4,3%. Det er svaret på oppgaven der. Så tar vi neste oppgave. Hva er sannsynligheten på at en motor fungerer i 25 år eller mer? Hva gjør vi da? Hva er oppgave å spørre etter? Oppgave B. Hva er oppgave å spørre etter? En gang til. Ser vi på denne.
Hva sannsynligheten for at en motor fungerer i 25 år eller mer? Hva det oppgave å spørre etter her? En P, ja. Bra. Et godt utgangspunkt. Hva mer? Hva skal stå inn i parentesen den P-en spør etter? Og hva det mer vi spør etter? Vi spør etter en P. Hva det oppgave vi spør etter? Hva det oppgave å spørre etter her? Ja. X større enn eller lik 25, ja. Det det oppgave å spørre etter. Altså, da har du virkelig godt kjøleskap, da, så var for at, hva forventningsverdien? Vi vil ha tall. Hva forventer levelengde til tilfeldig valgt kjøleskap? Hva tilfeldig? Hva forventet levetid til et kjøleskap, et tilfeldig valgt kjøleskap? 19 år, 19,4 år. Så hvis de lever 25 år, så det ganske bra. Så la oss regne ut det her. Og da går vi deretter fra X-verden til Z-verden. Og da skal jeg ikke gå på detaljene her nå. Jeg vil bare vise dere hvordan det gjøres. Da gjør vi akkurat det samme her nå, som vi ser. Vi går altså her nå fra X-verden, og så, ja, men den der var feil vei, ser du det? Ja, men da bruker vi feil vei-setninga, som er 1 minus. Og når vi gjør det, så ser dere her nå at den der feil veien, den blir riktig vei der nå, når vi har 1 minus. Så da det første problematikken. Og så ser dere det at nå må vi gå fra X-verden og over til Z-verden. For i Z-verden, der det tabell. Så det vi gjør her, da vi fra X-verden der, og så går vi inn til Z-verden her nå. Og da trekker vi fra my og deler på sigma, akkurat sånn som det står her. Vi trekker fra my og deler på sigma. Og så ser dere en ting. På venstre sida, bokstaver. Og på høyre sida, så har vi tall. Og da ser dere det, at vi får nå 1,30, og da er det rett vei, det er positivt tall, for det at 1,30 er positivt, ulikheten er rett vei, og da er det bare et tabelloppslag, at det en gauss, og så får vi 0,90 her nå. Vi skal hjelpe dere med det. Så kommer det en vanskelig oppgave, som jeg har lyst til å gjøre sammen med dere. Men før det, så vil jeg bare se på neste oppgave, slik at de skjønner hva det dreier seg om det neste. Ser du på den her. Hva sannsynligheten for at en motor fungerer mer enn 10 år, men mindre enn 20? Hva det oppgave å spørre etter da? Oppgave C. Hva det oppgave å spørre etter i oppgave C? Hva det oppgave å spørre etter her? Ok. Ok, så det dette du spør etter? Det er rett det, det vi har skrevet på tavla, men det noe som mangler. Hva du spør etter her? Hva som feil? Si det høyt. P, ja, det P vi spør etter. Sannsynligheten for det greia her. Og det er sånn typisk feil mange gjør. Altså, jeg var noe med på det da. Men der ser du at, ja, det er jo den vi skal finne, at x-ling mellom den der, men det er p av dette greia. For her er typisk mange gjør, jeg skriver bare den der, og så begynner folk å skrive er lik her nå. Sånn som dette her nå. Sånn er det ofte folk skriver. Men en ulikhet kan ikke være lik noe. For det her er ikke et tall, det her er en ulikhet. Men p av det der, hele denne er et tall. Så der er det mange som gjør den føringsfeilen der. Ja, vi skal ligge mellom 10 og 20. Ja, det er riktig. Men det er sannsynligheten for at x, en stokastisk variabel, ligger mellom 10 og 20 vi skal finne. Og p av det greia der er noe annet enn bare intervallet selv. Bra, det var veldig viktig lærdom vi hadde der. Kjempeflott altså at vi fikk diskutere dette. Og så kommer det store spørsmålet som vi vil bruke resten av tror jeg, tida på. Det er følgende ting.
Og så når vi skal løse det her da, så gjør vi sånn som dette, og da gjør vi akkurat sånn som før. Ser dere det her nå? At det vi da gjør, jeg har ikke tenkt å gå gjennom detaljene der nå. Jeg har tenkt bare å vise dere grovt. Det at det her er det vi skal regne ut. Er dere enige at å konvertere fra intervall, for da ligger vi mellom her, ser du? Vi ligger mellom 10 og 20. Er dere enige at det er det samme som sannsynligheten fra 20 minus sannsynligheten for 10? Kjøper dere det? Så hvis vi nå har en sannsynlighetsfordeling som går sånn som her, da ser vi for følgende ting. La oss si at her da er 19 år. Der er 19,4 år. Og så skal vi ligge mellom 10 og 20. La oss si at der er 20 da. Der, og der er 10. Så det å ligge da, det vi skal finne, er det mellomarealet der. Enig? Så det er det vi skal finne, som ligger mellom 10 her nå, og 20 som er der nå. Så det er mellomarealet her vi spør etter. Og husk at en sannsynlighet er det samme som en areal under en graf. Og derfor så ser du at dette her blir å trekke fra, hvis du tar hele det arealet der, inkludert det som er her nå, og så trekker du fra det som er fra 10 og nedover, og det her er 10, sa vi, og så trekker vi fra det arealet der. Da står det igjen med det mellomarealet her. Så du ser at det å konvertere fra intervall er å ta differensen mellom to. Og hvis vi har innsett det, så er det bare i anførselstegn å gå fra x-verden og til z-verden på samme måte som før. Og så ser vi at her får vi negativitetsproblemet. Men negativitetsproblemet, det løser vi med 1 minus. Det var litt overfladisk og litt raskt, men la meg nå ta hovedspørsmålet som vi skal ta sakte og forsiktig. Da blir det sagt følgende ting. For å fremme salget av sine motorer, mellomrom skal det være der, ønsker selskapet å gå inn med en levetidsgaranti. Denne garantien går ut på at kunden kostnadsfritt kan få skifte nye motorer dersom den ryker innenfor garantitida. Og det er helt vanlig, og dette er helt reelt, at produkt har garantitid. Hvor mange års, står det her da, hvor mange års garanti kan selskapet gå ut med dersom de ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene? Altså, hva er det oppgaven spør etter? De spør etter en garantitid. Spør etter, hvis vi tar en tid da, skal vi se hva vi kan kalle den. La meg bare kalle den X-garanti da. Vi skal kalle den XG, eller garantitid. Garantitid. Det er den tida, x-en da, i levet i antall år, la oss si at det er 10 år da, eller 20 år, eller 12 år, eller 5 år, eller 8 år, eller hva det er. Det er den tida de kan gå ut med å si da, at dersom motoren ryker før 8 år for eksempel, eller garantitida, så får du nye motorer gratis. Og da er saken at de ønsker 2% sannsynlighet, og bare 2% av motorene skal ryke før garantitida. Spørsmålet er, finn denne. Det er oppgaven. Da tar vi oss en minipause fra nå. Vi fortsetter med eksempelet. X er levetid for motorer. XG er lik garantilevetid. Garantilevetid. Og vi sa også at X er normalfordelt med my lik 19,4 år. Og standardavviket er, søren greier å få det her, så greier jeg å spare litt rann da. X er normalfordelt med my lik 19,4 var det. Og sigma lik, hva var sigmaen da? 4,3. 4,3 år. Og da er oppgave det.
Da oppgaven følgende. Hvor mange år skal oppgaven bestå i da? Finn XG. Det er oppgaven. Så det er denne levetidskarakteren, nå kaller vi X da, kanskje vi burde kalle det T for tid da, det er kanskje litt dumt, men X er greit, det er tid da, X'en. Så burde kanskje kalle det T, men ok. Finn XG dersom, dersom sannsynligheten for at en motor går klar før garantitida er bare 2%. Og da, hvordan skal vi konvertere over dette her? Nå kommer det vanskelige. Selskapet ønsker at bare 2% av alle motorer, alle kjøleskap, skal ryke før garantitida. Kjøleskap skal ryke før garantitiden XG. Hvordan oversetter vi det der over til matematikk? Det er det som det er det store vanskelige spørsmålet. Det er 80% av oppgaven ligger der. Hvordan oversetter vi dette som var oppgitt i oppgaven? Nå bare skrev vi av, det er litt dumt å skrive av det som står i oppgaven, jeg får ikke poeng for det dessverre. Men hvordan oversetter vi dette over til matte? Det må være 2% sannsynlighet da, for at X'en, levetiden, er større enn garantitiden. Kom og se. Eller sagt på en annen måte. Om levetiden her nå, den må være mindre enn garantitiden, for at hvis den ryker før garantitiden, så står det her at det er bare 2% som skal få ny motor gratis. Det betyr at sannsynligheten for at en motor X ryker før tida, før garantitida, det skal være vekt 0,02. Dette er det vanskelige steget. En gang til, det vi sa. Selskapet ønsker at bare 2% av alle kjøleskap skal ryke før garantitida, for da får de ny gratis motor. Jeg vet ikke om den garantitida blir, la oss si at den blir 10 år da. Så hvis du ryker før 10 år, etter 8 år bare for eksempel, ja da får du innenfor garantien, ja da får du ny motor gratis. Hvis du ryker etter 12 år, så er garantien ute, du må kjøpe ny motor selv. Det er sånn garantien fungerer. Og vi skal finne hva slags garantitid vi skal gå ut med offisielt i reklamen vår, dersom selskapet bestemmer for at vi må bare ha 2% sannsynlighet for at kjøleskapet ryker før tida. Ryker før tida, sannsynligheten da er 2% for at levetida er mindre enn 10 år, for eksempel. Og det er det vi skal finne, om det er 10 år eller hva det er. Så hvis ryker før tida, så det her betyr ryker, altså motor, ryker før tiden. Altså før tida, da mener vi før garantitida. Så, dette er det vanskelige, og hvis dere på øvinger greier å oversette dette og over til matematikk, da får dere mye poeng. Kanskje dere får 20-30 poeng, bare for å komme hit nå. Hvis dere ikke gjør noe som helst etterpå, så får dere kanskje 30-40 poeng her, hvis det er veldig vanskelig sånn som her. Bare for å skrive opp dette. For det er det vanskelige steget å komme derifra og dit. Og nå er greia det, nå er situasjonen litt omvendt, nemlig, nå vet vi svaret. For sannsynlighetssvaret er 2%, og vi skal finne det tilhørende argument. Omvendt situasjon. Omvendt situasjon.
Sammenlignet med? Tidligere. Sammenlignet med? Tidligere. Tidligere. Nå, for nå kjenner vi svaret, 2%, men argumentet XG er ukjent, og den vi skal finne. Svaret, men jeg mener sannsynlighetssvaret, svaret er kjent, nemlig 2%. Vi vet jo svaret, det er 2% det skal være. Men hva er da tilhørende argument som tilsvarer 2%? Men hva er tilhørende argument? Det er det vi skal finne. Ok, da ser vi på det her litt sammen. Dette er utgangspunktet, men dette er jo i X-verden. Og hva må vi gjøre da? Må vi gå over til Z-verden. Og da må vi standardisere. Så la oss gjøre det. Da skriver vi opp her, P av X der nå, mindre eller lik, XG sånn som det der, er lik 0,02. Så det jeg gjør nå er å bare skrive opp dette her en gang til. Denne karen her, den skriver nå bare opp en gang til her. Og så trekker jeg ifra my på venstre siden. Og da må jeg trekke fra my her nå. Jeg skriver bare my her foreløpig. Og så deler jeg på sigma. Og så deler jeg på sigma. Skriver bare opp her, standardisering. Standardisering. Sering. Det er altså z er lik x minus my delt på sigma. Det var formelen. Og så kaller jeg den karen her. Hva er den karen der? Z, sier han. Det er nesten rett. Det han sier, det er nesten rett. Ja, sannsynlighet er det riktige, men det er ikke det som er greia. La oss bare se på den jeg ringer rundt. Det der, er det nøyaktig det samme som den setten der, eller bare nesten det samme? Er det noen forskjell på så du kaller den der og der? Hvis vi ser på denne, og den der, er dette her, er det en z? Eller er det en minus z? Ok, så den der, den er bare z. Ja, det du har rett fast, det viser seg feil. Det er en ren z, den der. Det er en ren z. Det er helt rett. Det er de som gjør en liten feil her. Ok, greit. Og så kaller vi en karen her. Den her, så garantitiva her nå, den må være mindre enn standardavviket. Så saken er at den her, den kaller vi bare minus ZG. Bare kaller den det for en liten Z, og minus ZG, fordi at garantitiva, den må være mindre enn 19,4 år. Ok, og så regner vi ut det her, og da får vi z er mindre eller lik minus lille zg er lik 0,02. Hva er problemet med denne ligningen her? Hva er problemet med denne ligningen her? Det er minusen, ja. Hvordan løser vi minusproblematikken? En minus, ja. Stemmer. Bra. Da gjør vi det. Så da går vi her nå, fortsetter her borte, og da ser vi at P av Z er mindre eller lik minus Z, jeg må bare skrive opp ligningen en gang til,
er 0,02. Enig? Og nå løser vi denne problematikken med 1 minus. Så den karen der er 1 minus p av det positive, satt til mindre lik, lille zg, er lik da 0,02. Enig? Vi løste bare den negativitetsproblematikken med 1 minus. Ok? Så flytter jeg den karen der over, dit nå, og så flytter jeg den dit. Og da får jeg 1 minus 0,02 er lik p av z er mindre eller lik zg. Enig i den? Bare flytte over. Hva er dette tallet her? Er det noen som ser hva dette er? Er det noen som tar i hodet? 0,98. Så, la meg bare skrive opp dette her. At p av z er mindre eller lik zg, er lik 0,98. Så det betyr at dette er svaret. Men jeg må finne tilsvarende zg. Skal vi gjøre det sammen? Da, hva var det på side 208, var det? Skal vi se om jeg greier bare å lage litt mindre. Så her slår jeg opp i tabellen, og så ser vi. Nå skal vi ha at svaret er 0,98. Og svaret, det må ligge her. Et sted. Inni her nå. Og så må vi etterpå, så må vi finne argumentet. For her er argumentet, her nå. Argument. Og så finner vi svaret, det finner vi her. Inni. Og vi vet at svaret for vårt vedkommende, det er omvendt nå, altså vi vet svaret, og svaret er 98%. Og så går vi da og finner 98, hva er 98 da? Ja, det var den, la oss si at det er den der da. Ser du det? 98,03, det er nære nok. Så dette er svaret. Og da må, går vi opp, og der, da går vi dit nå bort, da ser vi at det er 2, 2,0, 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6 da, blir den her nå. For her er det 0,0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, tror jeg det, og 0,6, tror jeg det der, hvis de har. Så da ser vi at det er derifra, altså 2,05 eller 2,06 eller noe sånt. Kanskje den er endret nærmere, så det blir 2,05. Så det betyr at Z-en min, den ZG, er lik 2,05. Det er argumentet. Så det fant de der. Med andre ord, da blir argumentet følgende. Omvendt av balloppslag, kaller jeg det her. Fordi at vi vet svaret og skal finne argumentet, og da ser vi at ZG er lik 2,05. Men hva var ZG-en vår? Jo, det var den karen der. Nå er det ikke lov med mobiltelefonen, altså. Husk på det. Hva var ZG-en vår? Jo, det var den karen der borte. Den der. Og da setter vi inn det her nå. Setter vi inn det her, og ZG-en var my minus XG delt på sigma, som er lik 2,05. Den ble av panna. Der var den, ja. Og da ser vi at det er denne her, har vi funnet her nå.
svaret her nå er å sette G er lik 2,05. Sett inn det her nå, og så setter vi inn for ZG, for det er lik my minus XG delt på sigma. Og så tar vi og ganger med sigma på venstre sida, for vi skal løse med hensyn på den alene. Ganger hele venstre sida på den, og vi ganger sigma der nå. For da strekker vi den mot den, enig? Og da får vi my minus XG er lik 2,05 ganger sigma. Hva gjør vi nå for å løse med hensyn på XG alene? Det er den vi skal finne. Hva gjør vi? Skal løse med hensyn på XG alene. Hva er neste steg? Flytte over mye, det kan vi gjøre. Så vi tar hele den karen der da. Flytter vi over dit, og så flytter vi den over dit, ok? Da får vi at myen, og så blir det pluss eller minus på andre siden når vi flytter over 2,05. Minus 2,05. Ganger sigma, og så flytter vi den på andre siden der nå, xg. For jeg flytter den og blir minus xg der, det blir pluss xg. Ok, så tallet til slutt. Nå kommer tallet til slutt. Nemlig at xg er lik my minus 2,05 ganger sigma, og så setter vi inn. Hva var myen? 19,4 år. Minus 2,05 ganger hva er sigmaen? 4,3. Og så nå snakker vi om hva for noe. Er det sekund, eller er det timer, eller er det... Hva slags enhet har vi her? År, ja. Og så regner vi ut det her, og får 10,6 år. Når vi skal gjøre øving nummer 4, her nå, da er det flere sånne omvendte tabelloppslag, blant annet i forbindelse med oppgave, jeg tror det er oppgave 2. Skal vi se, omvendt. Det er på oppgave 3 i hvert fall, så er det det. I oppgave 3, det er i forbindelse med aviseguttens problem, aviseguttens. Så vi skal bruke det der nå, og dette her er viktig. La oss gjenskape det vi nå har sagt. Vi har 2 minutter igjen, og dem skal vi bruke. Så det er ikke lov å gå enda. Det er 2 minutter igjen. Dette er greia. Søren har vært i avisen det ut da. Det sto i teksten at firmaet ønsket bare 2% av kjøleskapene skal få nye motorer gratis innenfor garantitida. Det betyr at det selskapet ønsket var dette her, at det var 2%. Så det å oversette fra norsk til matematikk er det store vanskelige steget som nesten ingen greier. Men la oss si at vi greier det, at da vet vi svaret er 2%, så hvordan skal vi da gjøre det rent teknisk? Jo, da vet vi at når vi vet svaret, så skal vi finne argumentet ZG etterpå, eller tilsvarende av XG. Og det er da omvendt tabelloppslag. Det vet vi allerede her nå. For hvis vi går hit nå, så ser vi at dette her er det teksten betyr. Det som står her nå, det oversetter vi til matte på denne måten. Og det er det vanskelige steg. Dette er vanskelig. Og bare ta det steget der, får dere mange poeng. Og da ser vi at, ja, oppgaven er nå, finn XG. Vi vet at svaret er 10 år nå, men det er den vi skal finne. For svaret vet vi er 2%, mens det vi spør om er argumentet. Og siden vi vet svaret 2%, man skal finne argumentet XG som er 10 år, da er det snakk om omvendt tabelloppslag. Og da er også greia at den X-en her, den er normalfordelt. Det betyr at når vi har normalfordeling, det er da vi snakker om tabelloppslag. Ingenting ellers. Ingenting ellers i vårt kurs. Så siden vi vet at x-en her levetida er normalfordelt, det er da vi snakker om tabelloppslag eller omvendt tabelloppslag. Her er greia at vi vet svaret 2%, men skal finne som sagt argumentet. Da må vi gå fra x-verden til z-verden, fra x og til z-verden.
og det kalles standardisering. Og den standardiseringen her, den gjør vi fordi at den karen der, i Z-verden, der har vi tabell. Ja, men da gjør vi sånn som vi alltid har gjort. Vi trekker fra my og deler på sigma på begge sider. Og så får vi den negativitetsproblemet som gjør det for 1 minus. Det betyr at den 1 minus 2% blir 98. Så det grunnen til at vi får 98% her, og ikke 2%, er at vi har den negativitetsproblemet, og da får vi 1 minus. Så, når vi har gjort det, da ser vi at da er det omvendt tabelloppslag, og vi fant at argumentet da, Z-gen, er lik 2,05. Så det er Z-gen da, vi finner ved omvendt tabelloppslag. Og så må vi gå fra Z-verden og tilbake igjen til X-verden. Så dette er det vi gjør, folkens. Dette er det vi gjør. Først så går vi fra X-verden til Z-verden. Og så går vi deretter fra Z-verden og tilbake igjen til X-verden. Så vi går frem og tilbake. Så vi går altså fra X hit nok, og her er tabell. Og så her er tabell. Ok, etter vi har funnet argumentet som er 2,05 da. Det er liksom Z-svaret. 2,05. Ja, men det er ikke ZG oppgave å spørre om. Oppgaven spør ikke om den karen der, for den fant vi jo var 2,05. Men vi spør om XG i stedet for i X-verden. Så etter å ha gått over til Z-verden, så må vi gjennom tilbake igjen til X-verden til slutt. Og eneste grunn til at vi går den runddansen her fra til Z-verden, er at i Z-verden har vi tabelloppslag. Og tabellen lever bare i Z-verden, og ingen andre plasser kan du si da, i vår sammenheng. Da tror jeg at dere har alt dere trenger til å kunne gjøre hele oppgaven. Jeg har nå 23 sekunder igjen, og de skal bruke på følgende måte. Jeg vil at alle sammen tar opp mobiltelefonen sin og googler på News Vendor Problem, avisguttens problem. Alle sammen slå opp det. Ta opp Google og mobilen når det er lov, og så slår dere opp på News Vendor Problem, og så ser dere News skal vi se News Vendor Problem, og så ser dere alle treffene dere får. Dette er et verdenskjent problematikk som jeg nå eksplisitt skal løse på i oppgave 3, og problemet er følgende. Opp med han alle sammen som har gått med aviser, og jeg har gått med aviser når jeg var liten. Opp med han alle som har gått med aviser en gang i tiden. Yes. Men, før i tida, hvis dere ser her nå, så var det faktisk løssalg på gata. Og det som skjedde da, det er da at avisguttene, de kjøpte aviser direkte fra leverandøren. Og da saken er at da må du omgå å treffe da, hvor mange aviser du forventer å selge. For hvis du selger for lite, hvis du blir utsolgt, da hadde du tapt salg. Da kunne du ha solgt flere aviser. Og da har du liksom fått for lite aviser om morgenen når du starter å gå på gata med løssalg. Hvis det er for mye aviser og du ikke greier å få solgt alle sammen, så brenner du inne med aviser, og ingen gidder å kjøpe aviser dagen etterpå. For det er gammelt nytt. Så det er om å gjøre å treffe nøyaktig med aviser, slik at du selger akkurat så mange. Du kjøper så mange om morgenen som du forventer å selge. Slik at du hverken brenner inne med aviser, eller får tapt salg i form av at du går tom. Og det er dilemmaet og problemet til avisguden å treffe på prognosene. Jeg tror at de kommer til å selge 70 aviser i dag. Og hvis du bommer eller treffer på det der, det er avhengig av hvor mye eller lite den gutten kommer til å tjene for å maksimere profitten sin. For det er ikke bra å brenne inne med aviser, og det er heller ikke bra å gå tom for aviser. Begge deler er bad. Men derfor er det beste som er å treffe nøyaktig på aviser, og det er det som er dilemmaet. Too much eller for lite? Og det er sånne prognoser som det her dreier seg om. Det er et kjempekult problem. Dette var en statistikkoppgave. Jeg bare ringer rå fornøyd med det. Og det er verdenskjent, det problemet her nå. Det er en del av vår øving 4. Vi snakkes på øvingstimen etterpå.